Susie, sin bestevenninne, er veldig flinke å svømme. Derfor er det veldig rart at akkurat hun skulle drukne. Susie klarer ikke helt å forstå dette. Det kan ikke ha vært en ulykke. Susie reiser rundt i hele verden for å finne ut hva som er skjedd. Dette er en veldig fin bok om vennskap og om døden.